Hjertelig velkommen til Alternativ Media på Subscribestar. Dette en plass der vi vil tilby våre medlemmer litt ekstra. Blant annet så tilbyr vi det vi kaller for Alternativ Narspill. Det vil si etter sendingen og da spesielt I helgen, så vil vi sette opp en videochat, en videokonferanse, hvor vi sammen med dere medlemmer her på Subscribestar kan møtes, bli kjent og snakke. Om litt mer ting enn det som var I sendingen. Gjerne om det I sendingen også. Og fortell gjerne hva dere vil snakke videre om. Og når du medlem, så vil siden vår på Subscribestar se sånn som det her ut. Da kan du gjøre, for eksempel etter de sendingene som vi har den type videokonferanse, trykk på den linken der, og du kommer rett inn I samtalen og prater med oss og andre de andre Subscribestar-medlemmene som vil bli med den kvelden. Der vil vi etter sending bli med I hvert fall en halvtime, times tid og prate med dere alle sammen, men vi kaster ingen ut fra narspillet der. For når jeg og Anneli, kanskje jeg litt sliten etter en lang sending og en del prat på den der chatten, forlater åstedet, så lar vi chatten bare leve videre. Da kan dere bli kjent med alle andre som I det her samfunnet. Vi vet at det masse ensomme mennesker på grunn av dem vi og det vi mener, og så her det veldig godt å møte hverandre. Vi har fått masse positive tilbakemeldinger om det. Så da ses vi neste gang på Alternativ Narspill, og det vil dukke opp flere ting vi vil tilby våre medlemmer.